Vi gikk inn i spillebanken. Svære saler, en dyster eleganse. Høyt under taket og svære speile. Hvilken kvelende luft. Mine føtter gled på det polerte flisegulv. Der borte ved spillebordet en klump av mennesker. Bøyde rygge, noen armer og noen ansikter belyst av lampen. Jeg går videre, nye sale, samme stillhet, samme klumper av mennesker ved spillebordene. Som i et fortryllet slott hvor djevlene har en sammenkomst. Jeg føler den lumre luft i spillesalen. Jeg stanser ved et av bordene. Venter rolig. Jeg hadde på veien tenkt ut en metode. Blått spille når en farve kom ut, fire ganger. Jeg noterer i en bok. Sort kommer, fjerde gang. Jeg setter på sort, og vinner. Jeg venter siden. Setter og vinner. Jeg vinner hver gang. Det var en forunderlig følelse, dette å alltid ha hellet. Jeg følte liksom i forveien at min farve ville komme, og den kom. Jeg hadde vunnet 60 franc. Jeg taper plutselig for første gang. Jeg hadde bestemt meg til å gå når jeg begynte å tape. Jeg reiste meg og gikk. Jeg var het i hodet, og det var deilig å komme ut i luften. Den forunderlige ruletten. Spillebordet, det ble som et lunefullt vesen. Det har sine egne nykker, og ruletten blir dens kjerne. Hvor jeg i dag hadde følelsen av dette mystiske uhyre. Jeg noterte og iakttok for å utforske dens vaner. Efter noen lange serier begynner det plutselig å avveksle fra rødt til sort flere ganger. En gang rødt og en gang sort. Jeg føler som en heftig innskytelse. Følg etter. Sånn vil den fortsette. Men jeg ga ikke etter, og farvene kom, avvekslende rødt og sort. Rødt og sort. En dame tvers over fulgte, og vant. Så kommer farvene to og to. To ganger sort, to ganger rødt. Ved siden av meg sitter en mann og en kone. Rødt er kommet ut to ganger. Nå kommer sort, tenker jeg. I natt fikk jeg ikke sove. Jeg så den lille stripen mellom gardinene lysne litt etter litt. Jeg lå het og ventet meg i sengen. Jeg lå og noterte. Jeg hørte rulettens knitren. Jo mer jeg tenkte over det, synes min metode at være ufeilbarlig. Jeg hadde bare å vente. Bare å vente, så ville jeg, måtte jeg vinne. Og jeg trengte penger til mitt arbeide. Hva skulle jeg ikke gjøre da, når jeg hadde dem? Hvor jeg lengtet efter at dagen skulle komme. Jeg ville reise med første tog. Jeg taper nå hver dag. Jeg tør ikke tenke på hva vil skje. Hver morgen bestemmer jeg meg til ikke at reise. Så kommer det over meg til en bestemt tid. Det er ikke engang noen betenkning. Ikke at reise var umulig. Jeg vil vinne igjen. Vinne igjen. Jeg løper opp av trappen. Inn til bordet. Og jeg taper. Taper.